er det flere og flere leger som tar i bruk ordninga med elektronisk resept. Når du får en e-resept for første gang, kommer legen til å forklare deg hvordan det fungerer. Legen skriver resepten på datamaskinen si, men gir deg ikke en papirresept. I staden sender legen resepten til en sentral database. Der ligger resepten trygt. I kommuner som har innført e-resept, kan alle apotek og bandasjister ekspedere e-resepten din. Du tar kølapp som vanlig, og når det blir din tur, kan du si at du har en e-resept. Nå må de søke fram resepten din. Du må derfor si fødselsnummeret ditt, eller navn og fødselsdato. For å være sikre på at rett person får rett vare, kan de be deg om flere opplysninger. Så blir resepten ekspedert, og du får vara di. E-resept, ja det både trygt og enkelt. Hos legen, på apoteket og hos bandasjisten kan de svare på spørsmål og gi deg brosjyrer om e-resept. Du kan også lese på nettsida www.helsenorge.no/e-resept. Trenger du oversikt over reseptene dine? Om du ønsker, kan du bruke en tjeneste som heter Mine resepter. Du kan lese mer om tjenester på www.helsenorge.no/e-resept. Hos legen kan du få en liste over medisiner og varer som du bruker. Du kan spørre apoteket eller bandasjisten om du har noe igjen på resepten. Du kan også få en liste over e-resepter som gyldige.